Den siste tida har det vært mye støy etter at oljeminister Tord Lien startet neste oljetildelingsprosess med å la oljeselskapene nominere sårbare områder i Lofoten, på Mørebankene, rundt Bjørnøya og i et verneområde utenfor Jæren. Men hva var klima- og miljøministeren da dette skjedde? Nå er du her, Vidar Helgesen. Velkommen. Takk skal du ha. Når i denne prosessen ble du klar over detaljene i den prosessen som Olje- og energidepartementet hadde startet? Jeg ble klar over dette samtidig som, eller noen minutter etter at statsministeren ble klar over hva som hadde skjedd. Og olje- og energiministeren har jo forklart og beklaget det som skjedde når det gjaldt kartene rundt de områdene du nevnte, Lofoten, Bjørnøya, Mørefeltet. Burde ditt departement visst at i det som gikk ut til oljeselskapet, så var det ikke gjort unntak for sårbare områder som var omfattet av forvaltningsplanen? Det har jo olje- og energiministeren klargjort, at det som skjedde ikke skulle ha skjedd. Ja, så det betyr at du mener at også ditt departement burde ha hatt den informasjonen? Ja, og flere departementer er jo inne i prosessene rundt dette, men akkurat disse kartene var altså noe som var nytt for oss, og som ikke burde skjedd. Hvis ditt departement hadde vært klar over det, ville du protestert da? Det på samme måte som olje- og energiministeren og statsministeren har klargjort, så ville ikke dette skjedd dersom alle disse kartopplysningene hadde vært på bordet i tide. Så det betyr at du ville protestert? Helt klart. Helt klart. Men det som er viktig er å skille mellom to ting. Det ene er kartene når det gjelder de vernede områdene, områdene hvor vi har enighet med samarbeidspartiene om å ikke drive utlysninger. Og det spesielle området som dreier seg om jern marine verneområde. Ja, det ligger fortsatt ute og er mulig å nominere for oljeselskapet. Ja, og sånn har det alltid vært, at marine verneområder har ikke vært tegnet inn på kartene for konsesjonsrundene. Og det er fordi verneområdene kan dreie seg om deler av disse blokkene. Og det, sånn var det i 23. konsesjonsrunde, sånn har det vært tidligere også. Det vi er opptatt av er at vi har en forvaltningsplanregime. De forvaltningsplanene er helhetlige. De dreier seg ikke bare om å sikre naturverdier, de dreier seg også om å legge til rette for verdiskaping, og ikke bare olje. Det dreier seg om områder for havvind, det dreier seg om skipsfart, det dreier seg om gyteområder for fisk, korallrev, mange ulike ting. Og det vi nå holder på med er å lage et helhetlig nytt kartverk, et arealverktøy, som skal fange opp alle disse tingene. Det kommer til å være digitalt, det kommer til å være tilgjengelig for både forvaltning og næringsliv. Det kommer til å klargjøre for alle impliserte hva som gjelder hvor langs norske kysten og i våre havområder. Og det kommer til å være klart til våren. Ville det betydd at Olje- og energidepartementet da ikke kunne gjort det de nå gjorde, om de hadde et slikt verktøy tilgjengelig? Nei, akkurat det å ikke ta inn jern marine verneområde i dette kartet ser jeg på som ganske uproblematisk. For det ville aldri kunnet etableres oljevirksomhet i det feltet uansett, fordi verneplanen er overordnet. Verneplanen gjelder uavhengig av dette kartet. Så det er greit da at det ligger ute sånn som det fortsatt er, at oljeselskapet kan nominere området utenfor jern? Ja, men de kan ikke nominere i verneområdet. Det som er viktig her er jo faktisk... Fordi KrF og Venstre har jo krevd at han trekker tilbake hele dine blokka utenfor jern. Ja, det har de gjort. Vi har da også... Det er ikke du enig i, understreket... Nei, jeg mener at det ikke er nødvendig, fordi verneområdet gjelder. Dette er sånn disse kartene alltid har vært tegnet. Og jeg mener at terrenget er viktigere enn kartet. Og terrenget er slik at du kan ikke drive oljevirksomhet i det marine verneområdet. Punktum. Ga ditt departement miljøfaglige råd i det hele tatt i forbindelse med den prosessen som er startet med 24. konsesjonsrunde? Ja, faktisk er det sånn at forvaltningsplanene for havområdene som ligger til Klima- og miljødepartementet, de er utgangspunktet for all virksomhet i norske havområder. Det dreier seg om vern, det dreier seg om verdiskaping, både olje, fiskerier, energi, mineralutvinning. Men ga dere konkrete råd i samband med oppstarten av 24. runde, var det lurt på? I enhver sånn prosess så pågår det en diskusjon mellom de ulike departementene før regjeringen tar sin beslutning. Ok, så da har de kanskje ikke hørt på ditt departement da, eller? Forvaltningsplanene ligger til grunn. Det som har skjedd i denne saken er at det har skjedd en feil knyttet til kartene. Det har olje- og energiministeren beklaget, og det har også statsministeren klargjort at skulle ikke ha skjedd. Men
uavhengig av kartene, så er det realitetene som gjelder. Det er for det første at vi har en samarbeidsavtale som utelukker en del områder. Og når det gjelder verneområdene, så vil ikke kartene ha noen betydning. Vernet gjelder uansett. Bør 24. konsesjonsrunde fortsette slik den nå er skissert? De kartene som nå ligger ute, de korrigerte kartene, de er korrekte. De er mer eller mindre de samme som for 23. og tidligere konsesjonsrunder. Og det at Jæren marine verneområde ikke er tegnet inn på kartet, er mindre viktig enn at det faktisk er vernet i terrenget. Dette med et nytt kartsystem som alle aktører skal kunne forholde seg til, som vi kommer med til våren, det vil også kunne understreke for folk at vernet gjelder helt uavhengig av petroleumskartene, og at det ikke er petroleumskartene som er de beste for å tegne inn alle mulige aktiviteter og verneområder, enten det er fiskerier eller energibruk eller hva det måtte være. Takk for at du kom til Politisk kvarter, klima- og miljøminister Vidar Helgesen. I studio, Håvard Grønli.